Hei, velkommen til videoen om IKT og matematikk. Når vi skal jobbe med dette temaet, første spørsmålet selvfølgelig, hva egentlig IKT? Det jo en forkortelse, og de tre bokstavene betyr informasjons- og kommunikasjonsteknologi. Og det innebærer programvare og datamaskiner, teletjenester, mobiltelefoner, videokamera og slike ting. Og teknologi, det læren om det tekniske utstyret og hvordan det virker. Så hva har det med matematikk å gjøre? Så det første at jeg i alle fall synes at programvare og datamaskiner, det faktisk matematikk. For datamaskiner ble utviklet av matematikere, og i første omgang ble også programvarene skrevet av matematikere. I dag det en egen vitenskap, men grunnlagene matematiske. Og når vi ser på hvordan en datamaskin egentlig fungerer, jobber vi mye med matematikk. Og det andre selvfølgelig at vi kan bruke IKT for å jobbe med alle slags matematiske temaer. Og det vil vi også fokusere på. Men litt mer grunnleggende, IKT kan deles inn i tre lag. Det nederste infrastrukturen, teletjenester, nettverk, kommunikasjonsplattformer. Det noe som vi ofte forutsetter, uten at vi tenker så mye over det, hvordan det fungerer. Og jeg vil heller ikke snakke så mye om det i denne videoen. Det neste laget programvare, datamaskiner, utstyr, alle slags verktøy, også mobiltelefoner og så videre. Og det skal jeg fokusere på ganske mye i denne videoen. Og det øverste laget anvendelser. Så hva brukes det egentlig til, og hvordan fungerer det? Og det selvfølgelig viktig at man har i vår moderne samfunn kunnskap og spesielt ferdigheter om det, men det skal heller ikke være tema i denne videoen. Tema i videoen jo hvordan vi bruker det med barn. Det jo barnehagelærerutdanning. Og barn bruker jo digitale medier, og da de ofte spesielt interessert i hvordan fungerer det egentlig. Og derfor det for oss jo også interessant å se på det, hvordan fungerer det egentlig. Og så det noe som ganske fint at barn mestrer det med touch-teknologien. Det i alle fall mye lettere enn å bruke mus og tastatur. Og det jo veldig hjelpsomt når vi skal bruke digitale verktøy i barnehagen. Rammeplanen sier også noe om digital praksis. Der står det barnehagens digitale praksis skal bidra til barns lek, kreativitet og læring. Og så det noen ting som personalet skal jobbe med. Og der det synes først og fremst to ting. Så det forskjellige poeng som handler egentlig, synes jeg, om nesten det samme. Det ene nemlig digital dømmekraft, som henger jo sammen med å vurdere relevans og egnethet av media. Og jeg synes at for å kunne gjøre denne vurderingen, må man jo forstå hvordan det egentlig fungerer. Så det en grunn for hvorfor jeg fokuserer på det, hvordan fungerer IKT egentlig. Og det andre at barn utforsker, leker, lærer, kreative og skaper noe selv ved bruk av digital teknologi.
Og det skal vi også fokusere på slutten av denne videoen, og spesielt i den praktiske delen av økta. Men først vil jeg gjerne spørre dere, hvordan ville dere løse en oppgave som 163 delt på 5? Dere har sikkert lært lang divisjon på skolen, og det lærer elevene fortsatt. Men bruker dere det i hverdagen? Vi har jo i dag alle lommekalkulatorer på mobilen, og det er mye lettere. Så hva er poenget med å lære lang divisjon? Jeg tror poenget er at det er en algoritme, og ved å lære det, lærer barn hvordan en algoritme fungerer. Men det kan man lære mye lettere med eksempler fra hverdagen. Så hva er en algoritme? Da kan vi først høre på hva folk sier om det. Well, I'm not pretty sure what's an algorithm. Algorithm? say that word again. Algorithm. Algorithm. I have no clue. Oh, an algorithm. Oh boy. I'm pretty sure. I know an algorithm has something to do with a Rubik's Cube. We like a numbers? Like I know Instagram's algorithm. An algorithm is a set of guidelines that describe how to perform a task. Well, I'm all about rhythm, right? So an algorithm is a recipe for a computer. It's a series of steps that a computer can execute one by one to solve a problem. Ordet algoritme faktisk navn til en mann, Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi. Jeg vet ikke om jeg uttaler det riktig, og det visste heller ikke folk i Europa som da har omgjort hans navn al-Khwarizmi til det latiniske algoritmi, som da er opphavet til vårt ord algoritme. Denne mannen, en matematiker, en arabisk matematiker, har skrevet mange bøker, blant annet boken Al-Jabra wal-Mukabala. Jeg vet heller ikke om det er riktig uttalt, men titlen til boka er opphavet til vår ord algebra. Og denne boka inneholder algoritmer, oppskrifter for å løse bestemte annengradsligninger. Så en algoritme altså en oppskrift. En oppskrift for å beregne noe, løse et problem. Og Alan Turing har definert det at ved å beskrive en maskin som kan jobbe med algoritmer. Så hvis det finnes en Turing-maskin som er ekvivalente til oppskriften og som stopper for enhver inndata som har en løsning, så kalles denne oppskriften en algoritme. Og da må vi se litt nærmere på hva det egentlig betyr. Så en Turing-maskin en idealisert og veldig formell beskrivelse av en datamaskin, men formell, men også ganske forenklet. Og det innebærer hvilke beregninger og oppgaver en datamaskin kan utføre. Så hva en datamaskin? Den utfører elektronisk databehandling. Og derfor må den få inn informasjon. Og det er det hva IKT handler om, informasjon. Altså den må ha noe input, og i dag er det jo vanligvis tastatur eller mus. Eller det kan også være komme informasjon via internett for eksempel.
Og så gjør den datamaskinen noe, og så må resultatet ut. Og da har vi i dag en skjerm som viser det, eller vi printer det ut på papir, for eksempel. Og så er det en prosessor som er hjernen til datamaskinen. Kalles også for CPU, som er forkortelsen for Central Processing Unit. Så det er hjernen til datamaskinen som leser oppskrifter, algoritmer, utfører det, og gjennom det får den beskjed om hva den skal gjøre, og disse oppskriftene kalles for program. Å lage disse programmene kalles altså å programmere. Interessant spørsmål. Kan en datamaskin egentlig tenke? Ja og nei. Så den kan tenke på en viss måte, men den kan ikke tenke selvstendig. Den tenker bare det som vi forteller dem at den skal tenke. Og så er det en ting til som en datamaskin trenger, og det er en minne. Altså informasjonen inne i datamaskinen må jo lagres, og da skiller vi mellom korttidsminne, RAM, Random Access Memory. Den brukes mens datamaskinen jobber, og slettes når datamaskinen skrus av. Og så har vi langtidsminne, det som skal huskes etter at datamaskinen har utført jobben. Og da har vi i dag harddisk, og da kan vi lagre. Og denne arkitekturen, denne oppbygningen, som i dag alle datamaskiner har, kalles for von Neumann-arkitektur, for den matematikeren John von Neumann har i alle fall beskrevet det. Og her ser dere en Turing-maskin som har faktisk også denne oppbygningen. Forskjellen er bare at både input, minne og det som kommer ut er alt på det samme papirstripet. Så en Turing-maskin, det er bare en papirstripe, og den datamaskinen kan lese hva som står på stripen, og den kan skrive på stripen, og så gjør den det som står på stripen. Stripen forteller dem at den skal gjøre, og så skriver den også løsningen på papirstripen. Så enkelt som det. Så hva er en Turing-maskin? Den kan faktisk beskrives med fire aksiomer, fire grunnleggende utsagn. Og siden det er aksiomer, så er det jo egentlig veldig selvinnlysende. Så den oppskriften må kunne skrives ned med et begrenset tekst. Selvfølgelig, hvis jeg vil skrive et program som er uendelig lang, hvordan skal da datamaskinen bli ferdig med å utføre den? Det andre er at hvert skritt i oppskriften må kunne utføres. Selvfølgelig, hvis den ikke kan utføres, så kan jo datamaskinen heller ikke komme til en løsning. Og det finnes jo skritt som ikke kan utføres, og som i alle datamaskiner vil føre til at det blir en feil, en error-melding, for eksempel når man vil dele på null. Og så er det tredje at på et hvert tidspunkt kan det kun brukes et begrenset minne. Og det er også helt klart, vi har jo i universet bare begrenset plass. Men noe som er litt forskjellig fra virkeligheten er at det er et begrenset minne, men det er alltid så stort som vi trenger det.
Så det ikke i begynnelsen begrenset, og det jo noe som ekte datamaskiner begrenser litt, at de har faktisk virkelig bare et begrenset minne, begrenset plass til å lagre noe. Og så det fjerde at oppskriften kan bare bruke et begrenset antall skritt. Og det henger jo egentlig sammen med at oppskriften må kunne beskrives med et begrenset tekst. Så datamaskinen skal jo stoppe etter hvert å gi ut løsningen til problemet. Ellers hadde den jo ikke vært til nytte. Det som jeg nå vil fokusere på noen eksempler på algoritmer. Da fokuserer jeg ikke først og fremst på datamaskiner, men algoritmer fra hverdagen, alle praktiske aktiviteter. Og jeg vil begynne med dans. Jeg ikke så flink i å danse, men alle som danser vet jo at det finnes da spesielle bevegelser som man må utføre i en fast rekkefølge for at det blir fint. Og da har jeg et eksempel her. Det fine med det eksempelet at det står nederst hva man skal gjøre for å danse denne dansen. Og så har jeg skrevet det ned her. Men så ser vi at denne dansen har jo forskjellige deler, og det altså en egenskap som også dataprogrammer har. De har forskjellige deler. Som vi da kan skille fra hverandre. Og så det noe som så det begynner her med intro, og så kommer vers, og så kommer bridge, og så kommer refreng, og så kommer avslutning. Men hvis dere husker hvordan det egentlig var, så var det egentlig ikke så linjer. Så det er ofte med programmer at de ikke går gjennom så linjer. Det for eksempel slik at både vers, bridge og refreng gjentas. Og så gjentas også etter refrenget kommer verset på nytt. Og det kalles for en løkke. På engelsk det loop. En løkke når deler av programmet, av algoritmen gjentas. Det andre eksempelet som jeg vil fokusere på musikk. Musikk jo også, har faktisk mye å gjøre med matematikk. Den også hvordan den skrives ned ganske abstrakt, symbolsk, formell. Og så har den noen symboler som angir for eksempel at noe skal gjentas, og så videre. Så det musikkstykket her som jeg vil ta som eksempel, kan også beskrives på denne måten slik som man vil beskrive et dataprogram. Så hvert dataprogram begynner et sted, har et start, en start. Og det jo her nøkkelen som brukes i musikknotasjon. Og hvorfor jeg definerer variablen i som 1, det blir tydelig litt senere. Det kalles for en klargjøring, så på begynnelsen av algoritmen må vi avtale noe ting som vi vil bruke. For eksempel på musikk det her at det en 4/4 takt. Så spilles altså disse 9 tonene. Det kan vi kalle for en prosess.
Og etter det, må vi spørre oss, er det egentlig første omgang eller ikke? Og det var jeg bruker den variablen i til. Den har jeg jo sett til 1, så den ikke 0 her. Så da fortsetter vi med nei. Det en beslutning faktisk, og det viktig, en viktig del av algoritmer at vi kan ta beslutninger underveis. Så vi fortsetter med nei. Og da spiller vi disse 8 tonene. Og så kommer en beslutning til. Er i 1. Og nå er det ja. Og da setter vi det til 2. Og spiller disse 5 tonene. Og så har vi en løkke. Så vi faktisk hopper tilbake til begynnelsen, og så spiller vi prosessen, disse 9 tonene, en gang til, og kommer til beslutningen. Det er fortsatt i ikke 0, så vi fortsetter med nei. Spiller disse 8 tonene, kommer til neste beslutning, er i likt 1, og denne gangen er svaret nei. Så da fortsetter vi med ganske mange toner, og etter vi er ferdige med det, setter vi i 0. Som da betyr at det er jo siste omgang. For nå hopper vi en gang til tilbake til starten. Spiller altså disse nye tonene en gang til, og er nå på den beslutningen og spør oss om i er lik 0, og nå er svaret ja, og da avslutter vi. Det er en terminator, og den burde ha, hver program burde ha den. Neste eksempel er matlaging. Og da bruker vi jo oppskrifter, og oppskrifter er algoritmer, og de har også egenskaper som algoritmer til datamaskiner har. Og jeg tror det er ikke så overraskende at man kunne faktisk fortelle en datamaskin hvordan den skal lage mat. Og jeg skal nå lage svinekoteletter med hjemmelaget surkål. Og da har jeg denne oppskriften. Så jeg begynner med å snitte hodekål fint og kutte epler i båter. Legg kål og epler lagvis med salt og karve i en kjele. Hell på kjøttkraft, kok opp og la det trekke i 45 minutter. Rør godt innimellom, smak til med eddik, sukker og pepper. Og nå er det jo slik at man faktisk ikke venter til det er ferdig, før man begynner med neste skritt. Men man begynner jo med å smelt og brun smøret før disse 45 minutterne er ferdig. Så her er det også noen deler av prosesser, rutiner under programmet faktisk, som utføres parallelt. Og det er også det med moderne datamaskiner, at de kan faktisk noe som man gjerne kaller for multitasking, at de kan altså gjøre flere ting samtidig, som også vi mennesker kan. Så jeg gjør det første, og mens jeg holder på med det, begynner jeg med det andre, og mens jeg er i gang med det,
welches neue Ogoke Potata. Und mens die Kuka, so brünje Kotlette, ne? Und die Schlüt, etta alt, fertig. Servera wie Kotletten mit Jämmerlage Zirkel, Brünsauce und gekochte Potäter. Und das siebte Exempel, som jag vill bruka, Fußballtaktik. Jag spelar inte Fußball, men jag har funnit diagrammer som detta. Och jag känner det inte helt, men jag känner ju väldigt. För det speciella med fotbolltaktik är det ju, i alla fall är det inte nur linjärt. Men man må ju i en viss situation reagera på det som de andra gör. Och som både motspelarna gör och de som är i samma lag med mig må jag göra. Men jag kan ge någon uppskrifter vad jag ska göra i olika situationer. Och det är nämligen det med moderna datamaskiner, något som kallas för objektorienterad programmering, att vi faktiskt har olika delar av programmet som jobbar oavhängigt av varandra, men reagerar på det som de andra delarna av programmet gör. Barn kan faktiskt göra något liknande med appen Scratch Junior. Jag vill visa dere mitt projekt Fotboll. Vi kan först se vad som sker egentligen. Så när jag trycker på det gröna flagget kommer katten öppna, sparkar ballen, ballen trillar mot trea, sprättar tillbaka, rullar tillbaka till katten och katten sparkar den på nytt. Och nu ska vi se hur den det fungerar. Så först ser vi på katten. Så i begynnelsen står katten där på vänstra sida och när jag trycker på det gröna flagget så löper katten till höger. Och när katten möter något, och det vill ju vara ballen, så sänder katten ett budskap. Och katten gör inte mer än det. Så nu må vi se på ballen. När ballen tar emot det orange budskapet så beveger sig den till höger. Och samtidigt ger den ett poplyd och trillar. Och så sker det nu an när ballen tar emot ett grönt budskap. Och det kan dere tenke dere kommer fra treet. Så treet står jo bare der. Den gjør egentlig ikke noe, men hvis den møter noe, og det vil jo være ballen som da kommer og treffer treet, så sender treet et grønt budskap. Og det er da ballen som tar det imot, og når ballen tar imot det grønne budskapet, så stopper den og sender et gult budskap. Och det måste jag göra slik, för då ska det ske två ting samtidigt. Så när det gula brevet sändes, eller tas emot, då beveger sig ballen nå till vänster, först sakta och så fortare. Och samtidigt ger den ett poplyd och trillar. Och då kan vi se på det. Och då ser man här hur de delarna i programmet virkar. Och med Scratch Junior kan man faktiskt laga riktiga filmer, så jag vill gärna visa dere den som jag har lagat. Så här ser dere bussen komma.
katten går inn i bussen, og bussen kjører. Så kjører bussen til byen, og katten går av bussen og inn i huset. Og slik kan man altså lage animasjonsfilmer. Man kan altså bruke apper som Scratch Junior for å lage animasjonsfilmer med barn, eller barn selv kan lage filmer. Men man kan selvfølgelig også bruke kamerafunksjonen til mobilen. Og da kan barn selv lage filmer, for eksempel for å fremstille matematiske ideer, eller for å fortelle bare historier, som da har også kanskje noe med matematikk å gjøre når man reflekterer over det. Så det finnes mange muligheter hvordan vi kan bruke IKT for å jobbe med matematikk, og det skal vi utforske mer i undervisningen. Takk for meg.